Det er nesten pinlig affære. Jeg finner dagboken min, den eneste jeg noen gang orket å skrive. Den ligger i kjelleren under gamle blader, tegneserier og aviser. Far har ryddet ut av barnerommet mitt. Han har ikke fått øye på denne. Gjemt blant annet skrot jeg ikke lenger har behov for, og jeg tenker heldigvis. Jeg setter meg i stolen et øyeblikk, helt fiksert på dette gamle beviset. Barndommens kronike. Skriften er penere enn den jeg har nå. Jeg leser et vilkårlig utdrag. Vi slår den nye gutten nesten hvert friminutt. Jeg tror vi liker det. Eller er det bare fordi han er ny? At han kommer fra et sted på Østlandet? Vi banker livskitten ut av ham. Men i timene foran sitter vi siden av de søteste jentene. Av og til med min Nina. Da trøster de han, så gir vi han enda mer bank dagen etter. Slår alt vi kan. Men han sier aldri noe. Han roper ikke på lærevakten, og han gråter ikke. For han er ingen spjæling. Han er akkurat som oss. Men av og til prøver han å slå slag som ikke treffer oss. Men det er bare skuespill, det er ikke motstand, så vi banker ham det for det vi er gode for. Vi bokser ham i magen, i armer og ben. Vi vrenger armen hans bak på ryggen, binder ham fast i konteineren så han ikke får puste. Vi løsner litt, og så lar vi han henge. Frøken oppdager det først halvveis ut i timen at han mangler. Og hun må ut og løsne ham. Men han sier ingenting. Vi sover om kveldene, hver for oss på rommene våre. Da er vi sinte. Glade for at vi ikke er han. Og vi tenker at i morgen skal du få. Fy faen, i morgen skal du få, så du aldri glemmer hva jeg ga deg. Jeg vet vel egentlig ikke hvorfor, men den metalliske smaken som jeg nesten alltid hadde i munnen den gang, kommer tilbake. Som når du hadde slikket på rekkverket ved fotballbanen. Først etter at filmen på TV er slutt, og jeg er på vei til sengs, våger jeg huske det. Hvordan ble vant med smaken av blod. At jeg mistet en tann på grunn av dem. De ventet på meg ved den gamle fabrikken. Hvorfor jeg aldri sa noe? Hvorfor jeg til slutt måtte ljuge for meg selv? Innerst inne. Drug dealer, I wear night, not feeler. I'm a J, yes, drove for the night, finna see F. Doorman, let me in.